en podcast fra NRK. Denne 6 år gamle låta av den norske artisten Aurora har tatt fullstendig av I det siste. I flere uker har nemlig Runaway trona på topp 20 I hele verden på Spotify, med over 2,5 millioner avspillinger hver eneste dag. Og pengene, de renner inn til indie-artisten. I was listening to the ocean. I saw a face in the sand. Men hvordan ble egentlig denne låta, av alle låter, så enormt populær over natta? Var det tilfeldig? Du hører på Oppdatert. Jeg heter Ragna Nordenborg. Jeg satt og leste VG her en dag, scrollet, og kom over en artikkel om at Aurora gjør det helt sånn vilt bra om dagen med låta Runaway. Og det var jo hyggelig, tenkte jeg. Altså, jeg veldig glad I Aurora. Låta jo superfin. Irina Kjelle journalist I Oppdatert. Og det som sto I den artikkelen var jo at nå hadde Runaway rundt 1 million avspillinger hver eneste dag på Spotify, og det jo utrolig bra. Så jeg begynte å følge litt med, og det viste seg at det tok jo faktisk bare enda mer av. Altså det gikk opp til 1,5 million, 2 millioner, 2,7 millioner avspillinger hver eneste dag på det meste på Spotify. Og til slutt så gikk den rett inn på den globale topp 20-lista til Spotify. Ja, ganske svære greier. Ja, og altså jeg stusset jo litt da, fordi at det her jo tross alt en 6 år gammel låt fra Aurora, en artist fra Lille Os utenfor Bergen, litt sånn indie-artist egentlig, som da plutselig suser forbi liksom Justin Bieber, Dua Lipa, Cardi B, altså hva var det her for noe egentlig? Så jeg tenkte, ok, jeg må prøve å finne ut litt mer. Ja. Altså, hvorfor det plutselig nå satt rundt 2 millioner mennesker verden over og hørte på Auroras Runaway? Ja, og det VG skrev var jo at suksessen nå, den skyldtes TikTok. Hvordan da? Altså, det som viste seg var at det hadde dukket opp en Aurora Challenge på TikTok. Og altså, det jo sånn at når noe blir en trend på TikTok, for eksempel da gjennom en sånn challenge, så får det gjerne enorme konsekvenser. Altså det smitter over til Spotify og radiostasjoner og alt mulig. Og det kan jo være både gamle låter eller helt nye. I got the horses in the bag. Horse stock is attached. She says she wanna dance, but she don't know how to move. Og det da det som har skjedd med Auroras Runaway også. Ja, og det første tegnet på det kom jo faktisk ikke nå, men allerede I 2019. Da lå Runaway allerede inne som en av de låtene man kunne velge til sine videoer når man skulle lage det. Og det året så ble det jo populært med en challenge der man malte seg selv på låret, for eksempel med regnbuefarger, med låta Runaway til. Og rundt 700 000 videoer ble faktisk laget. Og I tida fremover fra det så gjorde jo Aurora det veldig bra I utlandet. Altså hun sang I Frost 2-filmen, Billie Eilish lovpriste hun, og Aurora kom seg på TikTok selv og la ut videoer og fikk masse følgere. Men hun steg ikke til topps på Spotify likevel, altså det tok ikke av. Før nå I april. Da skjedde det noe. I had a dream I was 7. Hey guys, it's Jack from Kapwing, and today I've got another trend alert for you. Today I'm teaching you how to do the Runaway Aurora trend. Here is a step-by-step tutorial on the Runaway Aurora filter effect. And I was running far away. Would I run off the wall someday? Nobody knows, nobody knows. En helt ny Runaway Challenge. Og denne gangen ble det mye større. Take me home where I belong.
Det dukket opp videoer der folk brukte et helt spesielt silhuettfilter som lagde stjernehimmel til Runaway. Og det var veldig mange mennesker som la ut sånne videoer. Etter hvert la Aurora selv ut en sånn video der hun brukte filtre, og den ble sett av 28 millioner mennesker og fikk 40 000 kommentarer. Og som med så mange andre låter med suksess på TikTok, dette smittet over på Spotify. Ja, folk begynte rett og slett å høre på den utenfor TikTok, og det var jo altså da den begynte å bare klatre på Spotify og andre steder folk hørte musikk. Og det jo litt uvisst akkurat hvor mye en artist tjener per avspilling på Spotify. Tidligere tall har vist at det cirka sånn 0,04 kroner per gang. Så hvis du da har, som Aurora hadde, kanskje 2,5 millioner avspillinger om dagen, så da snakker vi om, kanskje rundt 100 000 kroner dagen bare på Spotify. Artisten Aurora har stor suksess på Spotify. Det 6 år siden låten Runaway kom ut, og nå låten populær som aldri før. Det føles veldig bra, for det jo bare tall når man sitter og ser på det her hjemme. Men jeg synes det veldig gøy. Og jeg forstår jo at Aurora synes dette var helt fantastisk, for dette var jo en skikkelig glad historie. Ja, det var jo en kjempesuksess. Men jeg følte jo litt at jeg ikke helt hadde fått svar på det jeg lurte på. Altså, hvordan det egentlig startet? Altså, hvorfor ble det den her låta som bare tok helt av på TikTok? Var det helt tilfeldig? Altså, var det fansen som hadde løftet det fram, og så bare gikk det viralt? Kunne det være noen andre som hadde en finger med i spillet her, altså plateselskapet, TikTok selv? Og grunnen til at jeg ble litt sånn nysgjerrig på det, var jo at jeg hadde oppdaget noe om en annen låt som ble megapopulær på TikTok. I'm a savage, classy, bougie, ratchet, sassy, moody, nasty, hacking, stupid. Det her jo låta Savage av Megan Thee Stallion, som ble en sånn megahit i fjor. Låta vant faktisk Grammy i år. Og det kunne jo virke som om folk bare hadde liksom likt låta hennes på TikTok, brukte den i egne videoer, og så bare spredte det seg sånn av seg selv. Men så dukket det opp en artikkel i Bloomberg her forleden, og der stod det at neida, det her var jo nøye orkestrert. Det som hadde skjedd, ifølge Bloomberg, var at før musikken til Megan Thee Stallion skulle gis ut, så snakket plateselskapet hennes og TikTok mye sammen. TikTok gjorde masse analyser. Plateselskapet, de hadde jo egentlig planlagt å gi ut en annen låt først, men så sa TikTok at hallo, kan ikke vi ta oss og teste ut de her 5 låtene, og for å finne ut hvilken folk liker best? Og det viser seg å være Savage. Så TikTok de valgte da å sette låta på flere spillelister og sånn reklamebanner på toppen av søkesida der folk kan finne musikk til å bruke i videoen. Men det stoppet ikke der, fordi det her ble en challenge. Savage Challenge. En dans som en influencer på TikTok startet, og etter hvert så hang Justin Bieber, Charli D'Amelio seg på og la ut sine videoer med dans til sine millioner av følgere. Og det endte jo da med at veldig mange mennesker både så på de her videoene og lagde sine egne videoer, og det gikk viralt. Så ja, Savage Remix med Megan Thee Stallion og Beyoncé ble nummer 1 på Billboard i USA. Så du begynte da å lure på om det samme rett og slett kunne ha skjedd med Auroras Runaway også? At dette ikke var så tilfeldig og sånn fanbasert som man kunne tro. Jeg lurte i hvert fall på hvordan det oppstod, og jeg så at plateselskapet, de sa at strømmetallene til Runaway hadde begynt å røre litt på seg allerede i fjor sommer, og så, i februar nå i år, så hadde Aurora selv postet en video på TikTok der hun spilte Runaway, og da hadde liksom tallene begynt å øke enda mer. Men det var jo liksom i april at de virkelig hadde skutt helt sånn vilt i været, så jeg måtte undersøke litt mer. Først så ringte jeg managementet hennes her i Norge,
Og det de sa var at det virket som selve den nære trenden med det filteret, det stammer fra Indonesia. Cek Instagram Renal Fadli, terus cari di filter Runaway Aurora by Renal Fadli. Pilene pekte nemlig mot en som kalte seg Renal Fadli. Og når jeg så litt nærmere på han, så virket det som en fyr som rett og slett bare lager masse forskjellige filter. Ja, og hva gjorde du når du fant ham? Nei, altså jeg sendte han en melding da, og spurte bare, var det du som startet det her, og hvorfor valgte du akkurat Aurora sin låt? Han svarte ikke, men det gjorde management hans. Han har faktisk eget management, veldig mange følgere. Og de sa at Renald og hans partner lagde filteret, og han valgte Auroras Runaway fordi sangen var så vakker og hadde sin egen charm. Ja, så da var det jo Renald på andre siden av jorda som var grunnen til at Runaway plutselig ble hørt på av millioner av mennesker. Utrolig. Ja, det så i hvert fall ut som det hadde vært med på å skape trenden, og det var jo ganske spesielt, altså, hvis det var sånn at et stjernehimmelfilter lagd av en indonesisk influencer kunne føre til suksess for Aurora, så jeg tenkte, ok, jeg må bare sjekke det her med noen som kan det litt bedre enn meg, Martin Gundersen i NRK Beta. Martin, hvorfor tok det her av akkurat nå? Jeg tror på en måte det henger sammen med at Aurora sin musikk har vært populær veldig lenge på TikTok og brukt mye som en sånn typisk bakgrunnssound. Du bruker det litt sånn wholesome, koselig innhold, og det har gjort at liksom, den hadde flaks og ble plukket opp denne gangen. Så Martin, han trodde at dette bare hadde skjedd helt av seg selv. Han mente i alle fall at det hadde startet av seg selv, men han sier at det kan godt tenkes at her er det noen som har begynt å snakke litt mer sammen underveis om hva som er lurt å gjøre. Og jeg måtte jo høre med plateselskapet, og ikke minst TikTok selv. Altså, hvordan hadde det egentlig tatt av og vokst så mye? Altså, hvilken rolle hadde de eventuelt hatt, hvis de hadde hatt noen? For jeg hadde jo litt den her artikkelen om Savage og Megan Thee Stallion i bakhodet. Og de svarte først litt sånn generelt om at TikTok og plateselskapene har dialog og fortalte litt om hvordan de jobber og sånn, men de svarte liksom ikke helt på det jeg lurte på. Men så, etter noen dager, fikk jeg et nytt svar fra TikTok. Og hva var det de skrev til deg? Jo, nå fortalte de jo litt mer om hva som hadde skjedd, og det de sa var at Runaway hadde begynt å trende på TikTok av seg selv. Altså flere tusen mennesker hadde begynt å bruke sangen i sine videoer og delte masse. Og det hadde jo Music-teamet, som det heter, i TikTok lagt merke til. Og da satte de inn støtet. Og i april lanserte TikTok-challengen med Runaway. Og hva betyr det sånn konkret? De svarer egentlig ikke helt konkret på hva de har gjort her, men det de sier litt mer sånn generelt, det er at når de oppdager ny musikk som trender, så har de en del verktøy i verktøykassa. Altså de kan legge den i spillelister, i bannere og lage challenger. Men i tilfelle med Aurora så har de jo gjort mer enn det også. TikTok forteller at når det gjaldt Runaway, så snakket de med Aurora sine representanter for å nå ut til enda flere. Så TikTok de oppmuntret da hun til å poste sitt eget innhold og til å lage sin egen promoterte hashtag-challenge. Og de skriver at de er så fornøyde med resultatet. Ok, men gjør det noe at TikTok og plateselskapet eller andre aktører som er i nærheten av Aurora har snakket sammen og satsa etter at dette begynte å vokse som fenomen på TikTok? Det er jo bare litt interessant å vite hvordan det her fungerer, og hvordan TikTok er med på å skape et lengre liv for låter. Men det er jo greit å ha litt sånn i bakhodet at det som skjer på TikTok, det påvirker jo masse mennesker. Altså vi snakker om en app som er lastet ned over 2 milliarder ganger. Altså den har nesten 690 millioner aktive brukere verden over. Og som Martin i NRK Beta sier, at det er jo greit å huske på det da, at når det dukker opp noe gøy på sosiale medier, så er det ikke sikkert at alt er like tilfeldig som det ser ut til. Du kan få inntrykk når du er på sosiale medier at alt skjer helt organisk, det er bare kule unge folk som gjør noe, men ofte så er det
management og andre som trekker i tråder, så gjerne sier at den kule dansen, hva hvis vi kombinerer den med denne sangen, eller det kan være betalte påvirkere som bruker en hashtag. Og disse sånn små trekkene totalt sett gjør at en stor artist som Justin Bieber har mye større sannsynlighet for å få en ny viral hit på sosialt medium enn en tilfeldig artist fra hvor som helst. Har du lyst til å bli fast lytter av oss i Oppdatert og få påminnelse om nye episoder, er det bare å følge oss i NRK Radio-appen. Og så er det veldig hyggelig hvis du vil anbefale oss til en venn. Oppdatert er en podcast fra NRK Nyheter, og denne episoden er laget av Irina Kjelle, Pål Gauslå-Sivertsen, Andreas Berge og meg, Ragna Nordenborg. Eva Midthun Leira er redaksjonssjef. Vil du kontakte oss, gjør gjerne det på oppdatert@nrk.no. I dag er det 4. mai, og her kommer 2 andre nyheter du burde vite om. IS-kvinnen er dømt til fengsel i 3 år og 6 måneder for å ha vært med i terrororganisasjonen IS. Gjennom hele rettssaken har det vært spørsmål om kvinnen visste hva hun dro til da hun dro fra Norge i slutten av 2012, og om det å være husmor i et IS-område er det samme som å delta i en terrororganisasjon. Retten mente at 30-åringen var klar over hva hun var med på, og handlet med viten og vilje. Kvinnen anker dommen. I dag kom også beskjeden om at Roskilde-festivalen i Danmark er avlyst igjen. Forbudet i landet mot å gjennomføre store arrangementer i sommer gjelder også for festivalen, som i 2019 hadde 130 000 besøkende, og som er Nord-Europas største musikkfestival. Arrangørene skriver at de er knust over å ikke få samlet folk på festivalen igjen og gjenskape det fellesskapet som koronakrisen har ødelagt for så veldig mange. Og i midten av mai skal kulturminister Abid Raja fortelle om hvordan konsertsommeren blir her i Norge. Du har hørt en podcast fra NRK. Hør flere podcaster og din favorittkanal i appen NRK Radio.